Mitt første møte med Ås var faktisk med en PB-mann, en av foreningene på Ås. Jeg kom med bilen fullasta og visste ikke helt hvor jeg skulle. Veldig hjelpsom, gikk i et heller unormalt kostyme, men jeg har gått først inntrykk. Det var nok bygningskomplekser som på en måte satt meg litt ut. Dette er utdanninger av veldig høy kvalitet, men det betyr også at det krever mye arbeid fra studenten. Råd nummer én, få deg gode arbeidsvaner fra dag én. Akkurat nå så har jeg en prosjektoppgave hvor man driver og tegner hus. Og det minner meg veldig om når man var liten og spilte The Sims, at man bygde huset fra scratch. Nå har vi fått en tomt. Oppgaven er at vi skal lage en tomannsbolig. Her skal det bo en familie. Vær så god. Utrolig mange muligheter til å engasjere deg, og det gjør at studiehverdagen din blir ekstra spennende. Og så lærer du noe helt nytt, og du lærer noe du ikke ellers lærer på forelesningssalen, som gjør at du blir en enda sterkere kandidat når du en gang er ferdig. Det er mye å gjøre på oss, og jeg synes det er helt fantastisk. Det er uansett tid på døgnet eller året, så er det alltid et eller annet å drømme. Være seg skole eller sosialt. Og så er det jo veldig mye ressurssterk ungdom som vil hit. Og det betyr at det er unge mennesker som vil noe med, ikke bare med sitt eget liv, men de vil noe med verden og gjøre en forskjell. Og det smitter jo over oss. Det som er veldig spesielt med NMBU, i mine egne øyne i hvert fall, det er det at vi er et universitet for fremtiden og for å løse de store problemene. Så går den grønne profilen igjen i alt det vi holder på med. Sammen med hvilken studieretning du velger, så kommer du innom den miljøprofilen og den bærekraftsprofilen. Det viktige med det sosiale miljøet på oss er jo at du er kanskje langt hjemmefra. Det er fint å ha noen andre som du er sammen med, og da blir det dine venner. Det er det som er naturlig. Og da blir på en måte din familie her på oss.